Melsand skole ligger midt mellom Sandefjord og Tønsberg i Vestfold og Telemark fylkeskommune. Hei, jeg heter Sigrun Sætervik. Jeg har bakketreningssprang på VG1, 2 og 3 på Melsand. Jeg heter Ole Mæland, og jeg underviser toppidrett 2. og 3. trinn. Alle kan i utgangspunktet søke seg inn på toppidrettslinjer med hest, så lenge du har egen hest og har ambisjoner om å utvikle deg. En vanlig dag her på skolen, det er å begynne med at vi mange drar i stall tidlig på morgenen for å møkke og slippe ut hestene sine. Så begynner vi på skolen 7:45 til vi har lunsj, og da pleier vi å ta inn hestene våre igjen. Og så har vi timer igjen til 3, og da pleier mange å gå og ri hestene sine. En vanlig veke for oss, der har vi en bakketime og en sprangtrening. Og så har vi også basistrening, der vi trener uten hest. Vi liker Melsand veldig godt, for vi får skikkelig god oppfølging av trenere. Jeg heter Stine Gøtesen Sørå, og er dressurtrener for alle klassetrinna her på Melsand. Her er det et veldig god og unik mulighet for alle som vil bedrive hestesport og skole samtidig i et trygt og godt miljø og profesjonell oppfølging hele veien, ukentlig, flere ganger i uken. Det er ikke mange plasser som har. Jeg startet her med en helt fersk hest, og nå med hjelp av Stine så er vi og kikker på middelsklassene, og det er veldig spennende. Selv så startet jeg som en ganske fersk rytter her. Men han her da, og Stine, har tatt meg fra et lett B til middels A-nivå på 2,5 år. Så det er veldig, veldig gode utviklingsmuligheter her. Melsom har en av de beste anleggene i Norge, og har 2 store, kjempefine ridehaller, 2 utebaner, flere fine staller og turmuligheter. Det er liksom ingenting som mangler. Jeg flyttet jo fra Kirkenes i Finnmark hit til Melsom når jeg begynte på videregående, for jeg hadde lyst til å utvikle meg og ridningen min, og det har vært et veldig en trygg plass og en fin plass å få lære og utvikle seg på. Og det har gjort det der med å flytte hjemmefra ikke like skummelt og vanskelig da. I basistreninga så har vi mest fokus på styrke og kondisjon, og trener mye av det i perioder, så har vi løping og i perioder har vi styrke. Vi har for eksempel crossfit en dag, og så har vi tabata-styrke, og innimellom går vi ut i skogen og løper, intervaller, med veldig mye fokus på å bli bedre da. Når du starter på naturbruk, så kan du velge å fordype deg innen hestefag. De 2 første årene på Melsom er det veldig mye praksis, og det andre året så er det veldig mye hest. På Melsom så lærer vi mange forskjellige rideteknikker, og også hvordan man håndterer hesten både i stallen og utenom stallen. Vi lærer også mye teoretisk om hesten, blant annet anatomi og hestens naturlige instinkter. Vi har lært hvordan vi laster hesten på henger. Vi lærer blant annet om tømmerkjøring og tømmerlongkjøring. I ridedelen så har vi både lært å ri dressurprogram, men også sprangbaner. Og vi lærer også hvordan vi skal slåtte banen og vedlikeholde hindremateriale. En gang i uka så er vi på utplassering på en valgfri stall. I skolestallen så har vi både hester og ponnier, som er veldig allsidige, som kan brukes til både sprang og dressur. Og de er veldig snille og enkle å håndtere.